Hjertelig velkommen til en helt spesiell sportsutgave her på TV Haugaland. Jeg sitter hjemme i min egen stue på grunn av Haugalandskonferanse-karantene. Det innebærer at jeg har måttet ha gjort alle intervjuene i sporten i dag via Messenger eller FaceTime eller hva det heter. Og vi skal starte med FK Haugesund, som kom fra treningsleir i Spania på fredag. Alle spillerne er dermed i karantene, inkludert Kristoffer Welde. Men likevel, vi fikk han til å filme seg selv med på trening på Djærbanen i går. Ja, Kristoffer Welde, du sitter nå hjemme i leiligheten din på Bakerøy nå, i karantene. Hvordan er det livet der? Nei, det er kjedelig. Det er ikke så mye å gjøre på, men jeg gjør ikke på så mye ellers heller. Så det er egentlig bare fotball og trening det går litt til vanlig. Så jeg får nå trent et godt her nå og vært på banen og fått mye løpetur, så det går egentlig helt fint. Det er bare den sosiale biten som suger. I går så var du på Djærbanen og trente helt alene. Får du gjort noe skikkelig fornuftig trening når du holder på alene? Ja, altså jeg trener mye på egen hånd uansett, egentlig. Men jeg merker liksom det er litt kjedelig når jeg kunne hatt det i lagøkt. Men det går helt fint. Det gjør at du må være litt mer kreativ med det du trener på og det øvelsene du lager. Så det går helt fint. Det viktigste er at jeg klarer å få brukt pusten og at jeg holder meg på. Men hvis du vil ha med deg en kompis på trening og sånt, da har du ikke lov til det da, kanskje? Ja, selvfølgelig altså, egne, så tror jeg ikke det. Så, jeg tror ikke det er så lurt, men altså, om jeg hadde holdt litt avstand og slått lovpassninger og liksom, sånn, så det jeg ser ikke at det gjør så mye skade, men jeg tror det er best å følge deg. Apropos sosial omgang og sånt, du bor jo vanligvis i sammen med Djerv-spiller Vetle Rødje i leiligheten på Bakerøy nå. Har du jakt han ut nå i denne karantene-tida, eller hvordan er det? Ja, nå tror jeg det er best at vi holder litt avstand. Det er jo en krisestor leilighet, men de blir litt opp i hverandre, så jeg tror det er best at han holder seg hjemme, det holder vi hjemme, og så får vi møte oss litt nærmere i karantene nå. Du sa til meg før vi kjørte i gang intervjuet her at du føler deg egentlig litt mer utrygge her hjemme enn du gjorde på treningsleiren nede i Spania nettopp? Ja, altså, vi kom på en måte midt opp i kaoset. Det var sånn at i Spania så det var fint vær, det var sol, det var på trening, det var liksom vi hørte ikke så mye snakk om det. En av som vi følte mer på var nyheten her hjemme i Norge og tenkte, herregud, hva skjer her? Hva skjer der, mener jeg? Så det var litt sånn mer urofølelse når jeg kom her til Norge. Jeg er ikke så fryktet av å bli smittet, men jeg ser at folk tar dette veldig på alvor, og at det er ganske så krise her i byen nå. Du har sikkert sosial omgang med lagkammeratene dine på sosiale medier, i det minste. Hvordan er liksom stemningen i gjengen når en liksom hadde bygget seg opp til at et øyeblikk var seriestart, og så stoppet alt? Ja, altså nå har jeg ikke snakket så voldsomt mye om de siste dagene. Nå tror jeg vi har gått av en pause på ham og vært opp i hverandre i uka. Men jeg tror de fleste gleder seg til seriestart og var klar på en ny sesong. Så det er kjipt at det ble sånn som dette her, men det er ikke bare i Norge dette har skjedd, det skjer over hele verden. Så vi får bare prøve å holde oss i form til endringene kommer. Men hvordan er motivasjonen for å trene hardt når du ikke aner hvor tid seriestart blir? Nei, det blir jo trening på ubestemt tid. Du vet jo ikke hva som, om det kommer, om vi plutselig kan trene sammen neste uke, eller om vi kan trene sammen om 2-3 måneder. Sant? Så du må egentlig være forberedt på det verste. Men jeg er i hvert fall klar for å legge ned den jobben som skal til, for at jeg skal holde meg i form, til at jeg kan komme tilbake igjen i den vanlige hverdagen som kanskje er en enda bedre operasjon. Får du litt sånn brakkesjuke når du må sitte så mye inne alene i leiligheten din, eller går det greit? Nå går det fint. Nå har jeg PlayStation, jeg har TV, jeg har fylt opp kjøleskap, så det går fint. Jeg har vært ute og harta litt.
Vi har ikke gjort noe spesielt. Jeg har vært ute og trent det eneste jeg har gjort. Og så hadde vi en løpetur fra Toyota-bygget og hjemme i går kveld. Så det går fint. Så du overlever? Jeg tror jeg klarer det ganske fint.